Så du kaster deg bak, og så kommer beina. Oi. En, to. Bra! Kjempebra! Jeg har fått mye bedre spenst til å gjøre halvinkast, for eksempel, etter jeg har kjørt så mye snowboard. Men den viktigste delen kanskje konkurransesyke og evnen til å sette seg inn i en sånn konkurransemodus der du presterer ditt beste når du må, da. Det er kjempekult egentlig å ha en fra X Games her med oss. Sånn akrobatikk, det hjelper til å, meg til å danse bedre halling, og halling kan gjøre at jeg får bedre akrobatikk. Det kan hende det går litt begge veier.